Mine damer og herrer, ta godt imot Valdemar Hoff! Valdemar Hoff, velkommen. Ja. Du... Følgelig skattlys utenfor taket. Ja. Fra taket her, altså. Du er ute med samleplate nå. Ja. Det er ikke plate, det er mer sånn samle... Altså, det er kassett, det er ikke plate, det er bare bånd. Samle. Ute med samlebånd. Samlebånd? Ja. Ja. Men du... Hva skal du... Her. Hva? Valdemars favoritter. Ja. Favoritter 12. Valdemars favoritter 12? Favoritter 12. Ok. Ja. Det har blitt mange bånd etter hvert. Ja. Ja. Jeg begynte med Valdemars favoritter. Ja. Så kom Valdemars favoritter 2. Hva var Valdemars favoritter 3? Ja, og så gikk det sånn hele veien opp til 12. Ja. Ja. Nei, vet du. 7. Det heter Sommeren med Valdemar. Ja. Men du har spilt keyboard i veldig mange år nå. Når var det du... Ja. Når var det du startet? Det begynte jeg bare litt guttunge, så 15 år gammel. Så. Om lag 15 år, da vant jeg sånn konkurranse på Mickey Mouse-blad, hvor det var sånn. Så var det premie, var sånn der Casio på sånn rebus, så vant jeg Casio, sånn keyboard. Sånn. Vant jeg Casio på, det var... Gepard var det da, så liksom... Gepard? Hva mener du med det? Det var løsningsordet, var gepard. Når du vant? Ja. Ok. Verdens raskeste dyr. Yeah. Gå opp 160 km i timen på flaten. Vant til kass. Du virker ganske nervøs, men det går bra. Ja, det er bare... Jeg er ikke så vant til å være sånn på television. På sånn her, på direkt. Nei. Men du... Ja? Du skal spille for oss også. Ja? Ja. Skal jeg lurt... Jeg fikk ikke tid til den der. Ja, bare... Vær så god. Om du hadde anledning til å hjelpe meg litt ut av med den, for jeg skal spille. Jeg tenkte å gi ut sånn live-bånd. Live-bånd. Live-bånd? Så når jeg... Hva sier vi fra til deg, så kan du bare trykke på starten, det. Starte. Jeg kan bare starte når du... Greit, bare gå, da går du opp og spiller du, det er greit det. Ja. Ja. Vær så god. Bare gå reit der. Ja. Da skal Valdemar Hoff spille en av sine favorittlåter, Knock on your door. Vær så god, Valdemar Hoff. Det er ikke klart sånn helt umiddelbart. Det tar litt tid for å... Bare få stelt inn på hele orkestraturen her. Sånn. Da skal vi se. Sette tempo på sånn omlag 175, tror jeg. Greit. 1, 2. 1, 2, 3. I'm gonna knock on. Nei. Det er ikke noen poeng. Det er ikke noen poeng med at dere spiller, for jeg... På keyboarden her så har jeg både trommer og gitar og... Så bare ta fri der. Her starter du på den der. Nå trykker jeg på de, det er greit det. Må bare gå 3-4 sekunder før den går. I'm gonna knock on your door. 1, 2, 3. I'm gonna knock on your door. Nei, helvete. Må mye mindre tempo, vet du. Så. 1, 2, 3, I'm gonna knock on your door.
Ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap and see you do. I'm gonna knock and ring and tap and knock and ring and tap and knock and ring and tap and knock and ring until you do, do. Gonna knock and ring and tap and knock and ring and tap and knock and ring and tap and knock and ring until you do, do, until you do, do.